Hei, dette er Jostein. Jeg er på Gardermoen, på vei nordover, fordi jeg skal treffe en kunde som har kjøpt et sinnssykt rått system av oss. En Wall Flash 3-par 7440. Så jeg håper at du kanskje vil være med. Så skal vi se hva vi opplever der. Skal nå leie en bil. Skal vi kjøre sydover, skal vi se hvor vi havner igjen. Du skal skaffe bilen, du. Jeg skal skaffe bil. Og så er det en ting til med Bodø som er ikke spesiell, men her er det selvsagt også Carepack-lager for delene våre. Da finner jeg en bil, ja. Hei, da er vi kommet fram. Det var ikke så mye syd vi kjørte, det var faktisk rett øst for Bodø. Og da kommer vi til Fauske, som vi er nå, hvor vi skal til en av de største bedriftene. Jeg har kommet inn til kunden, og dette er hjørnestedsbedriften i Fauske kommune, Saltens Kraftsamband. Og her står jeg med sjefen selv. God dag, svært. God dag. God dag. Vi skal nå, du har valgt en HP 7440, det. Ja. All flash. Hvorfor ble det all flash? Det er jo kult. Nei, det var jo en vurdering vi gjorde. Det startet vel egentlig som en liten spøk. Vi bytta lagringssystemet hvert femte år. Og vi snakket om at dette var siste gangen vi kom til å kjøpe snurrende disk. Ja. Men nå ble det sånn at vi gjorde en vurdering og fant ut at tiden var moden for å gå for all flash. Og da får vi se hvor det blir. Du sa noe i sted, det eneste ulempen med all flash. Ja, vi har jo sett på det. Eneste ulempen er at det ser fryktelig pingelig ut. Vi har et nesten fullt 19-toms rekk med snurrende disk, og det er byttet ut med 4U. Ja. Og vi kunne presset den inn i 2U. Ja, men får vi lov å skrepe inn i setet? Ja, fint. Blir bra. Ja, da har vi kommet inn i det aller helligste i Saltens Kraftsamband. Og her driftes altså, er det 19 kraftstasjoner, og det er et av de største kraftproduksjonsselskapene i landet. Og her har det kommet inn noe gult varsle. Ja. Og det er en 7440 all flash. Det er jo vakkert, da. Men som du sa, det tar jo, den her støtter jo, kan vi åpne opp og se. Her har du kun SSD-disker, 1,92 terabytes disker. Ja, et par og 40 terabytes. Ja. Og dette er en 7440, og den støtter opp til 38 sånne hyller, det vil si to fulle rack. Og den her også er det en til, hvor står denne? Ja, vi har en remote lokasjon et par kilometer unna. Akkurat. Kult. Men det fantastiske er jo at den her boksen her, den erstatter alt dette her. Ja. Og her har vi et gammelt system med snurredisker. Ja. Se her, ja. Så planen vår nå er å flytte. Se her, ja. Vi skal flytte alt dette her over på disse her. Og vi regner med at det kommer til å gå hvor mye fortere her. 80. Ja, betydelig. Betydelig fortere, IO, ikke noe latency-problemer. Hvordan er det med strømforbruk på dette her, da? Ja, vi regner så vidt på det. Vi regner vel med at vi sparer en 30 000 på de to sitene i året. 30 000 kroner bare i strøm? Strøm og kjøring. Strøm og kjøring, ja. Den prosessen fram til dette valget, altså, det var vel en... Jeg vet jo at det var en lang prosess, det var ikke... Ja da, vi gjorde vurdering og satt igjen med to alternativer. Det var Extreme IO fra EMC eller HP3-par, og for oss så var valget... Til slutt så var det enkelt. Det var HP som hadde den beste løsningen denne gangen, så ja. Vi ser nesten frem til å få migrert over og begynne å kjøre på flash. Ja. Hva var det så mye som var utslagsgivende, sånn? Nei, det var jo flere forhold. Blant annet det med skalering. Extreme IO
skalere veldig dårlig da. Du, når du har fylt en boks, så må du kjøpe en ny, og må, det blir liksom en helt ny investering. Her kan vi ekspandere gradvis med flere disker på hvert så behovet. Ja. Behovet oppstår, så vi har valgt oss å kjøre da med to diskhyller som er halvfull, så vi kan sette inn mer disk og vekse uten å putte noe mer utstyr. Ja. Så det er veldig fleksibel løsning. Ja. Og ytelsesmessig så ser det veldig bra ut. Ja. Denne gangen så var det ikke noe tvil, det var Moldfest i trepåløsning som kom best ut. Ja. Så og det var jo en, ja, et vanskelig valg å bytte leverandør og sånt, men jeg tror vi valgte helt rett. Her er jo her er serverene tilkoblet. Ja. Her går opp til sandswitchene som står her. Og så er det replikeringsporten som går her og her. Som går over da. Går opp her, men det går over til andre siden. Ja. Det er jo bare kobling til diskhylle under. Og så er det mulighet for å koble til sette inn en tilsvarende boks med to kontrollere, så kan du koble sammen kontrollere. Akkurat. For den boksen her, den støtter også NAS-lagring. Den kan støtte det. Ja. Nå går i grunn av all produksjon på den, det DIS-systemet som står på Eiaveien. Eiaveien, ja. Ja. Så tar oss bare å simulere at den forsvinner da, og da skal da ting automatisk gå over til Erik. Hei, nå har vi nettopp, driver vi og tester replikeringen av systemet. Vi har nettopp tatt en failover fra den ene siten til den andre, og det virka veldig bra. Under et sekund så var det opp og gikk på den andre løsningen. Så den feilen må skje samtidig, så det må være en utfall av datarom for at det her skal bli trigget, ikke sant? Vi er ferdige med testing her, da har vi testet replikering kontrollert, og vi har testet en katastrofe, og alt gikk bra, vi har testet portene. Og så driver Ole Trygve, da er du i gang med å flytte data. Ja. Hvilken metode bruker du for å flytte data fra den gamle EMC-en over til treparen? Vi lar VMware gjøre jobben. Du gjør det på VMware, ja. Fordi dette systemet skal kjøre stort sett VMware. Vi er veldig, veldig virtualisert, så det er ikke mye fysisk, nei. Nei. Det er bare VMware. Da er vi ferdige hos SKS-produksjon. Da takker vi for dagen. Selv takk. Jeg ønsker deg lykke til. En flash i nytt år. Takk for det. Da satser vi på at det går veldig bra. Du er fornøyd? Veldig godt fornøyd. Tusen takk. Vi ses. Selv takk. Si fra når du skal ha noen Storbonds eller printer eller whatever. Ikke noe problem. Takk. Ok. Ha det bra. Ha det. Da har vi kommet til veis ende på denne startupen hos, av Norges mest solgte lagringssystem, HP3-par, hos Saltens Kraftsamband i Fauske. Og bare si fra, så kommer vi til deg og hjelper deg med ditt lagringssystem. Ha det bra. We are in heaven.